og talsmann for vaksineaksjon.no Kjetil Dreyer. Hvorfor har det valgt å gå ut mot Folkehelseinstituttets tilrådinger? Jo, det er rett og slett fordi vi har faktisk sett en del vi også. Vi har fulgt veldig godt med i hva som er utført i media, rådgivninger fra Folkehelseinstituttet, pressemeldinger fra dem. Det er veldig mange kontroversiteter i det de kommer ut med, både rundt vaksinen og rundt deres standpunkt i forhold til influensaspørsmålet. I flere tilfeller så kan man nesten gå så langt og kalle det en løgn. Og mye ubegrunnet fra deres side. Så vi har valgt å gå ut for å skape et mer balansert nyhetsbilde der, basert på faktapunkter. Det vil alle som ser den annonsen se, at de er basert på faktapunkter som underbygges med artikler på vaksineaksjon.no. Men når du skulder noen for lyggen her, så tyder vel det at de ikke har tillit i det hele til at Folkehelsa har kompetente folk som vet å gi oss best mulig råd? Jo, de har noen kompetente folk på sine områder. Ja, så er spørsmålet om det faktisk kan være andre årsaker til at de har gått ut med de rådene de har. Og det skulle være? Det kan være av økonomisk og finansiell årsak. Det kan være veldig mye, og det ønsker vi å finne svar på. Vi har også sett på den ekstreme fryktpropagandaen. Det må alle være enige at det har vært en ekstrem propaganda rundt det med svineinfluensaen, så mange er redde nå. Når du synes å slå frem på om konspirasjonsteorier og det ene med det andre her, mener det at folk ikke bør ta vaksine mot svineinfluensa? Vi tar ikke noe valg for noen. Vi går ikke ut og sier at noen skal ta vaksinen eller ikke ta vaksinen. Vi kommer med faktapunkter, sånn at folk kan ta en balansert beslutning. Og de faktapunktene ligger på vaksineaksjon.no. Folkehelseinstituttet hadde ikke høve til å stille her i dag for å snakke med deg, men du, Bent Høie, leder for Stortingets helse- og omsorgskomité, har reagert på vaksineaksjon.no's annonse. Hva er det etter ditt syn som er problematisk ved at den stiller kritiske spørsmål til styremaktenes medisinske tilrådinger? Jeg kan godt stille kritiske spørsmål, men når han velger å lage en aksjon basert mye på myter, som en da på den måten sprer og skaper usikkerhet i en situasjon der våre fremste fagfolk helt klart anbefaler en vaksinasjon av hele befolkningen. For det første, hvis vi får en vaksinasjon av hele befolkningen, at man får den beste effekten av den vaksinasjonen som vi nå er igjennom. Sånn sett så kan jeg si at jeg er glad for aksjonen, for de gir oss muligheten til å fortelle at alle de som nå tviler på om de skal ta vaksinen, fordi det har gått litt lang tid før vi får på plass masse vaksinasjoner av den befolkningen som begynner i risikoen, så gir det oss en mulighet til å si at det er viktig at en vaksinerer seg selv om det har gått noe tid, for det vil sannsynligvis komme en tredje bølge i forhold til smitte, og da er vårt håp at flest mulig har vaksinert seg inn den tid. Det er ditt divon, ja, men hva bør Folkehelseinstituttet nå gjøre for å møte denne kritikken som for så vidt er legal i det offentlige ytringsfridomsrom? Nei, jeg synes jo at de har svart godt, og de har jo tilbakevist de påstandene som er, og de som føler seg usikre kan gå inn på pandemi.no og lese det som er både våre egne fagfolk sine anbefalinger, men ikke minst det som bygger på det som også er de fleste landets fagfolks anbefalinger. Så da kan man føle seg ganske trygg på at det er stort sett tøys og vås som kommer fra den andre siden. Dette er jo folk som ellers mener at 9-11 står Bush bag og som har konspirasjonsteorier om det meste. Så sånn sett så går det inn i en veldig tradisjonell amerikansk tradisjon. Jeg skjønner at med årsak vent litt i land med stakkars publikum, vi har djupe studier framfor oss, det er helt tydelig her. Forfatter av boka Vaksinasjon, hva er sannheten om vaksiner? Og faglig talsmann for vaksineaksjon.no, Rolf Erik Hansen, hva er sanningen om denne vaksinen? Om det er sanning, det blir vanskelig for meg å si. Det som vi vet, det er at omdefineringen av en pandemi, det er gjort i mai av WHO. Og etter en omdefinering av ordet pandemi fra gjeld til utbredelse av smitteevnen fremfor dødeligheten og alvorligheten av et virus, så ble plutselig
den svineinfluensavarianten satt opp mot en pandemiepidemi. Og med at vi hadde fikk en pandemiepidemi som da var besluttet via de store legemiddelselskapene som påvirket WHO til å ta de beslutningene, så ser vi da at 194 land har forpliktet seg til å kjøpe inn pandemivaksiner. Ja, men er det en tvilsom vaksine? Tvilsom vaksine, så klart en tvilsom vaksine. Det er testet, din vaksine er testet på 5000 mennesker. Mm. Vil du fraråde nordmenn å ta vaksine? Jeg vil fraråde så klart å ta din vaksine, så lenge at din vaksine er inneholdet omdiskerte stoffer som skualen, som er totalforbud å bruke i USA, i hvert fall spesielt skualen AVO3. Og i tillegg til at Folkehelseinstituttet plutselig har sagt at tiamosal kvikksølv er et sunt og friskt stoff som vi da trenger. Ja. Nå blir det kraftig skummelt her på nytt, og Steinar Madsen, avdelingsoverleger ved Statens legemiddelverk. Hvor sammen er du i skildring av vaksiner fra Rolf Erik Hansen? Ja, jeg er vel helt... Jeg er ikke enig i det hele tatt, jeg er fullstendig uenig, for å si det slik. Og denne beskrivelsen føler vi har ikke noe særlig med på en måte virkelighetens verden å gjøre. Og ja, det oser nærmest konspirasjonsteorier ut av dette her. Men hvordan vet du at vaksiner mot svineinfluensa ikke er farlig? Vi har 50 års erfaring med vaksiner mot influensa. Det er millioner av mennesker som har fått dette, og vi har vel ingen vaksine som det egentlig er større erfaring med. Og vi har allerede nå fått en veldig erfaring med denne vaksinen. Den har vært gitt til millioner av mennesker i mange land. Og vi har ingen uventede bivirkninger. Så når du snakker om det vaksineaksjonen driver med, så er det altså konspirasjonsteorier, som du sier, og bare sprøyt. Ja, jeg vil karakterisere det slik, ja. Hansen? Ja, det har vært å høre. Jeg synes det virker som med Madsen selv, som er veldig mye konspirasjonsteorier her. Nok om det. Det som vi har gjort her, og hvis Madsen da påpeker at The Lancet og de faglige tidsskriftene, legetidsskriftene, er basert på konspirasjoner, så bør de kanskje ta tak i sine egne rekker først. For at det meste som er publisert her, det er også publisert i anerkjente medisinske tidsskrift. Du hører altså til Legemiddelverket, et uavhengig statlig organ, Madsen, og du stiller deg altså på linje med det styremakten offisielt har kommet ut. Ja, dette er jo ikke bare noen Norge har gjort, dette er jo alle legemiddelmyndighetene i hele Europa. Dette er en felles oppfatning blant eksperter over hele Europa. Så vi er veldig trygge på det vi gjør i denne situasjonen. Kanskje vi må lite på noen av ekspertene her. Bent Høie, du er fremdeles med oss her, og kanskje droppe det store og djupe 7 års studie i dette her. Men hvordan vil du eventuelt følge opp din kritikk av aksjonen mot vaksine politisk? Nei, det er ikke så mye en kan gjøre politisk mot det utenom å delta i debatten og tilbakevise de påstandene som kommer. Dette er jo egentlig en ny tradisjon som nå er kommet til Norge. Jeg ser jo at noen av de som står bak den aksjonen er liksom jobber mot en sånn antiglobalisering, men egentlig så går de føyer seg inn i en globaliseringstradisjon gjennom at den type konspirasjonsteorier som har hatt stort marked i USA, nå prøver de å tjene penger på det samme i Norge. Og det som kjennetegner en konspirasjonsteori, det er at det er alltid et element av sannhet i alt i sammen, så setter de sammen elementer av sannhet til det reneste sprøyt, og det er det vi ser i denne sammen. Kjetil Dreier, har de aksjonister tenkt på at vaksinering også er solidaritetshandling? Ja, kan du utdype det litt bedre? Det er solidaritet med kanskje folk som er veike og ikke bør bli smittet av oss som ikke er vaksineret. Ja, det er mange kilder i det spørsmålet her, og det er det som er viktig å påpeke. Vi fremstiller kilder gjennom dyptgående artikler som vi refererer til egne kilder, ikke kun WHO. Ja, men nå spurte jeg om solidariteten. Ja, men jeg kommer til det. Mm. Og folk bør faktisk få tilbud om et bedre balansert budskap enn kun WHO og Folkehelseinstituttets side. Det som er viktig er at folk kan ta et valg rundt vaksinen basert på fakta, og det er det vi jobber med. Vi blir kalt konspiratorikere her, fordi vi kommer med en annen side enn det Folkehelseinstituttet, som flere anledninger har gjort ting som kan settes kritikk på. Ja.